Hei! Ved gjennomføring av et prosjekt brukes ofte målinger som metode. Det vil si at det gjennomføres systematiske endringer, og gjennom målingene observeres effekt av endringene. Ulike former for MR-avbildning er eksempler på målinger. I denne presentasjonen gjennomgås generelt litt om hvordan målinger gjennomføres, med eksempel på valg som gjøres og konsekvenser for valg. Studiedesign skal kontrollere for systematiske feil, og målemetoden må være pålitelig. Jo mer variasjon i selve målingene, jo vanskeligere er det å oppnå målet med studien, som er å måle effekten av en bestemt endring. Med pålitelig målemetode menes at den skal gi et mest mulig sant svar for hver måling, og at gjentatte målinger skal gi like svar. Det kalles nøyaktighet og presisjon. Nøyaktighet går på at målingene er nær den sanne verdien, mens presisjon er målingenes nærhet til hverandre. Aller helst skal målemetodene være både nøyaktig og presis. En forsøksprotokoll beskriver de ulike trinnene for gjennomføring av målingene. Det gir en standardisering som sikrer at målingen gjøres så likt som mulig fra gang til gang. En forsøksprotokoll inneholder altså et sett med instrukser. Den kan være veldig detaljert, men kan ikke omhandle alle detaljer. Så det er mye som ikke er beskrevet i en protokoll. Det som ikke er inkludert i protokollen, kan deles inn sånn som dette, det som inngår i kvalitetssikring av en lab, og det som er mer spesifikt for standardisering i forskningsprosjekt. Alle labber har rutiner for kvalitetssikring. Noen er vesentlig strengere enn andre. Det går på riktig bruk av utstyr, som at spoler skal legges på riktig. Det vil også ha med gode rutiner å gjøre, sånn som sikrer god gjennomføring av den enkelte undersøkelsen. Og i tillegg så har man håndverk knyttet til ulike typer kompetanse og yrkesgrupper. For forskningsprosjekt kommer ofte noen krav i tillegg til den kvalitetssikringen man har i en klinikk. Hvilke krav som stilles, det vil henge sammen med formålet til studien og hvordan data skal brukes videre. Det viktigste er å i størst mulig grad unngå variasjon i målinger som ikke henger sammen med det vi skal studere. Og vi skal ha kontroll på mest mulig av det som varierer. Det kan gå på bruk av ulike skannere, eller at programvare oppgraderes midtveis i studien. Det kan også være ytre faktorer, som for eksempel byggeaktivitet på nabotomt. Dette er utdrag fra en forsøksprotokoll for opptak av MR-bilder av SI-ledd ved reumatiske tilstander. MR-bildene skal etterpå brukes til en scoring av betennelsestilstand, det vil si at sykdomsaktivitet angis med et tall som er basert på MR-bildene. Protokollen omhandler blant annet posisjonering av pasient og helt bestemte verdier for opptaksparameter. Denne protokollen og tallverdien som radiolog scorer for betennelsesaktivitet er først og fremst brukt til å vurdere behandlingseffekter. Det er gjennomført multisenterstudier, deriblant denne, som bruker metoden til å vurdere behandlingseffekt av et bestemt medikament. I alt 82 pasienter ble inkludert, og omtrent halvparten fikk placebo. Sentrene som deltok i studien gjennomgikk en kvalitetskontroll før de ble godkjent. Alle bruker samme forsøksprotokoll for MR-opptak, og også for vurdering av bilder. Multisenterstudier er komplisert, og det forventes en del variasjon i måledata. Viktige element i det er at det er ulike skannere med variasjon både i maskinvare og programvare. Det er også ulike personer som scorer bilder på hvert sted. Det forventes derfor at vi har systematiske variasjoner i hele datasettet, mens variasjoner for hvert enkelt senter
antagelig mindre og i større grad tilfeldig. Men i denne studien så bruktes det mål for endring gjennom å se på forskjeller i den MR-baserte scoren før og etter behandling. Og variasjoner som ikke henger sammen med behandling får derfor liten betydning. Studien viste for øvrig en tydelig effekt av medikamentet med mer enn 50% reduksjon i score i SI-ledd og ryggsøyle. Her har vi et annet eksempel på en MR-studie. Den studien her fra 2001 har nesten 3000 siteringer og en av de mest siterte artiklene innenfor MR. Den omhandler morfometri av hjernen, som er en automatisert teknikk for hele hjernen, som detekterer regionale forskjeller i sammensetning av hjernevev basert på vokselvise data. Her er det koblet til aldring. I studien ønsket de å bruke metoden for å måle aldersbetinget endringer i hjernen, og utvalget ble kontrollert med hensyn på kjønn og om de var høyre- eller venstrehendt. Forsøkspersonene som inngår i studien ble valgt etter strenge kriterier. Det var friske voksne, uten kjente nevrologiske, medisinske eller psykologiske tilstander eller migrene. Det skulle være ingen tidligere traumer i hodet, kognitive vansker eller behandling for hypertensjon. Det var også en grense for alkoholkonsum. Og MRI av hjernen skulle vise normalt vev. Etter en vurdering av over 1700 som meldte seg som frivillig, var det 465 personer som ble inkludert i studien. Det ble altså inkludert en gruppe personer som skal ha friske hjerner, og ikke tilstander som er kjent for eller mistenkt for å påvirke hjernens morfologi. Så i studien så hadde de en veldefinert gruppe friske frivillige. Det var også strenge krav for gjennomføring av MR-opptak. Opptakene ble gjort i løpet av en relativt kort tidsperiode, på litt mindre enn 2 år. Alle opptakene ble gjort på én og samme skanner, som ble kvalitetskontrollert regelmessig. Opptakene ble gjort med en tenvektet amperage, med eksakte verdier for opptaksparametere. Og det var den samme arbeidsstasjonen som ble brukt for å analysere alle data. Så i studien så er det gjort mange tiltak for å minimere uønskede variasjoner i målingene. Det er streng kvalitetskontroll av utstyr og veldig standardiserte målinger, sånn at man forventer at den tilfeldige variasjonen er liten. Sammensetning av forsøkspersoner var strengt kontrollert, med primært variasjon i alder, og andre variasjoner ble korrigert for i analysen. Sammen med et stort utvalg, en stor N, så viser de at vokselbasert morfometri kan vise sammenhenger med aldring. Her er det vist bare ett av resultatene, at MR-bestemt volum av cerebrospinalvæske øker med alder. Denne studien forteller hva metoden kan gjøre når den er utført under så strengt kontrollerte forhold som her. Den har for eksempel liten overførbarhet til studier som bruker 2 eller flere skannere. Da har vi sett på hvordan variasjoner i målinger kan kontrolleres gjennom et studie. Studiene som er brukt som eksempler er av Lambert og av Good, og kapittel 9 i Foundations of Clinical Research dekker noe av teorien. Takk for nå.